Det verste jeg vet svære TV-er i stua. En 52-tommer, det katastrofe, og det fy-fy. Med mindre du har en TV-stue, så kan du gjerne ha en stor TV. Men i en vanlig stue, det holder faktisk med 32-tommer. Du får sett hvor stevde, nyhetene og det vi vattnet allikevel. Så hold TV-en på et minimum i stua.